Vinneren av Klimanissene 2019 er... To lag har konkurrert gjennom hele desember for å bli årets klimanisser. Det første laget er Silje og Nelly, og det andre laget er Kattekryp og Kane. I dag får vi vite hvem som har blitt årets klimanisser. Følg med! God jul og god morgen! Ja. Hallo! Det er julaften! Ja, bli med! Hallo! Ser du meg? Hei, mamma! Jeg slo Nelly og fikk noen selv. Åh, folkens, det er julaften, og vi skal bare slappe av og kose oss i dag, ikke sant? Ja! Nå har vi jobbet sjukt godt. Det har vi. Så jeg tenker det er bare tid for å slenge beina på bordet, jeg. Slenge beina på Kane. Ja, det høres koselig ut og sånn det, men det kan være at jeg har andre ideer, da. Hæ? Nei! Nei, nå, altså, unnskyld meg. Nå har vi jobbet 23 dager har vi vært ute på gata. Nå fortjener vi fri. Vi fortjener litt fri nå, altså. Ja. Ja, jeg sier ingenting på at dere fortjener litt fri. Men, men vi skal jo finne ut av hvem som vant i dag, da. Ja. Oh, yes. Det er fint, da. Vi gleder oss til å motta prisen. Ja. Men når vi har en vinner, så har vi vel også en taper, har vi ikke det? Ja, det er litt trist da. Hva må taperne gjøre? Nei, taperen i år skal få lov til å ta seg en liten ekstra challenge. Åh, får gru dere til den? Ja, gruer oss hvis det er vi som taper, men... Vi gjør jo heldigvis ikke det da. Ja, Kane har troa. Jeg tror det. Men skal du fortelle det til oss nå, eller? Nei, ikke helt ennå, tenkte jeg, Silje. Ok. Fordi jeg tenkte vi skulle ta og mimre litt på hva vi har gjort så langt. Ja. Så jeg lurer jo på hva deres favoritt-challenge var. Vi har gjort så sjukt mye gøy, men også litt sånn slitsomt og masse rart, ikke sant? Ja, vi har fått trent godt da, for å si det sånn. Dette en rosa bil, det synes jeg var sinnssykt gøy. Det var kjempegøy, ja. Faktisk. Kom her! Men da, jeg må bare fortelle en ting som jeg har funnet ut av. Fordi vi drev jo rygget den bilen, ikke sant? Ja, men det var jo fordi at det ikke gikk å kjøre vanlig. Nei. Det stemmer ikke. Det var bare at vi tenkte ikke så langt, fordi den sto nemlig i revers. Så vi glemte å liksom... Men vi prøvde jo det. Nei, det gjorde dere ikke. Ikke godt nok. Så den kunne egentlig kjøre fremover, men det var gøy å rygge da. Det morsomste er helt klart å bade. Det er ikke hver dag man bader på vinteren, men det var veldig gøy å gjøre det. Men du? Du var ganske tøff. Ja. Du var helt rå. Hoppet rett uti. Yes, det gjorde du. Jeg er jo 13 år i hodet, så jeg synes det var veldig gøy med prompeepisoden. Det å gjøre andre for narr, det synes jeg er kjempeunderholdende, så jeg storkoster meg med den. Dette er alt for gøy. Men du, det var jo ikke du som måtte gå gjennom en sånn her kaffebar og prompa der, da. Nettopp! Det var derfor jeg syntes den var veldig morsom, fordi jeg kunne styre den. Altså, din skjebne lå i mine hender, Silje. Vet du hva? Jeg blir omtrent absolutt aldri flau. Men da ble jeg faktisk litt flau. Ja. Jeg likte veldig godt den der pingvin-episoden. Det synes jeg var gøy. Ja, det var gøy. Fordi det var så lett å få med disse her asiatene. Ja. De var veldig sånn der... Jeg tror de kom til Norge nettopp for sånn type ting. For å være med på sånne ting. Gå i tog. Jeg tror de trodde det var 17. mai. Ja, ja, men det var kjempegøy. Men jeg må innrømme at jeg ble litt sånn skuffet der, fordi jeg var bombe 100% sikker på at meg og Nelly hadde vunnet. Ja, det trodde jeg også. Fordi vi fant den flokken av fine turister som ble med oss. Og så kommer dere, og så topper dere tallet vår. Vi gikk begge for asiater, da. De fikk bare én mer, da. Ja, dere fikk bare én mer, så... Så vi var nesten like gode. Jeg snublet, liksom. Hvert eneste steg jeg tok, gikk jeg og snublet. De svømmesøttene var jo alt for små. Og jeg har jo 45-46 i sko, og var de store nok for dere? Weird flex, but ok. Men nå er vi vel ferdig med å mimre her, folkens. Det er på tide å kåre en vinner. Jeg gleder meg til dette hele går, altså, for vi fikk jo ikke vite hvem som vant i går. Ja, det er forståelig. Vinneren av Klimanissene 2019 er... Kattekryp og Kane! Takk!
Tusen takk. Jeg vil takke mamma, pappa, Gud og fedreland. Jeg vil veldig gjerne takke Snorre Sturlason. Han har hjulpet meg med, gjennom veldig mye. Tynt og tykt. Der fortjente dere var veldig, veldig flinke. Good game. Så da ble guttene årets klimanisser. Gratulerer. Men det var jo bare nesten, for Silje og Nelly har vært rett opp i rumpa deres på alle disse challengene. I episode 22 så klarte jentene å jevne poengskåren til 12-12. Men i brettekonkurransen i går tok guttene det siste poenget de trengte med å ha lagd flest kuber. Så det var virkelig spennende når det kom til slutten her, altså. Men nå er det på tide med taperlagets lille challenge. Hva som er det? Hva faen? Å nei! Sild? Nei. Sursild? Jo. Kan vi få en bøtte? Vi trenger en bøtte. Takk. Vi må ha den under oss, fordi det kommer til å dryppe. Ja, men jeg orker ikke. Æsj, ikke drypp på meg. Jeg orker ikke. Jeg gjemmer meg på den litt. Se oppi. Åh, nei, brekker vi før med i gang. Hvordan får man noe? Du bare sitter og... Ja, du tok jo faktisk en ganske stor enn du selv. Jeg orker ikke heller den. Sånn, jeg brekker meg før i gangen. Det er helt klart. Og det er ganske drukket. Enda større. Det ser jo ut som en bendelorm. Det ser ut som en makt. Jeg tar ikke hele, jeg prøver en liten først. Jo, men vent da, jeg må smake først, så jeg vet hva jeg blir meg ut på. Hysj! Jeg tar dette i mitt eget tempo. Man må bare hoppe i det. Okay. Det var veldig salt, men det går ned. Okay, det var veldig salt. Nei, faen! Ta det inn i det. Det lukter jo helt forferdelig. Ja, det gjorde det. Åh, det var enda verre. En, to, tre. Det er så ille. Hvem er sånn spiser det her? Kattegrip sitter og brekker seg. Jeg klarer ikke. Jeg har tatt en bit, er det godkjent? Er du godkjent? Nei, ikke seriøst. Ja, det er helt vanlig. Jeg begynner nesten å grine. Jeg vil ta noen småbiter. Altså, jeg orker ikke meg. Og med det så sier vi god jul og godt nyttår. Håper dere får noe sjukt fett i jul, og håper dere er masse ute og leker i vinter. Ha det bra!